En time etterpå, så ikke, så ikke det noe å klage over. Det det hadde vært fortjent, Lytkes. Jeg tror det, altså. Vi skal i hvert fall få i oss noen D-vitaminer. Ja, ikke sant? Og så litt D-vitaminer, og så kanskje litt B-vitaminer. Så får vi se da hvor det bærer, men vi skal i hvert fall prøve å holde oss innenfor rimelighetens fornuftige rammer her I aften, slik at ikke vi våkner med. Vi tar noen flere tider her. Vi kjører Elbrunn sin tid 2.1946, og så var det på Grøstad var det 2.2026, og Sara Dybva da kom til mål på 2.9.